herlig. Friidretten helt målbar, og forholdet helt nydelig, så det her kommer til å gi et tydelig og godt svar på hvor Karsten Warholm står henne akkurat nå. I fjor så trøblet han litt på oppvarming når han skulle prøve avstanden til den første hekken, som var uvant. Fikk han ordentlig smell på trening, sleit også med litt skader inn til Bislett-stevnet. Så sånn sett så kan det være mulig å forbedre dette. Får vi se om han får det til. Smeller til fra start. Stormer mot den første hekken. Uvant avstand. Kommer vel brukbart fra det? Ja da, det så helt greit ut. Det kom kanskje litt tett på, men fint inn I rytmen sin nå. Fosse fram her. Var nære verdensrekord på 400 meter hekke I fjor. Hvor står han? Bare uker før OL feier ut på oppløpet her på Bislett stadion. Helt ensom, slik han ble vant til I hele fjor. Skal han stå dette oppløpet da? Og her over den siste hekken. Hva sier klokka? Det det store spørsmålet, Karsten Warholm. Og så får vi ikke noe tid her. Det ingen tid på skjermen. Det ingen tid der nede.